Velkommen til en ny episode av Kanskje vi gjennomfører. I dag skal vi fortsette. I dag skal vi fortsette å spille Resident Evil. Vi er på episode 6. Nå skal vi fortsette å spille. Philip har kontrollen som vanlig, og han er min gjest. Selv om han egentlig også var med på å starte hele showet. Han var The Founding Father, som jeg går ut fra du skulle si nå. Ja, jeg skulle si grunnlegger da, men... Oi, nå var det jeg som brukte engelsk uttrykk. Det er ikke dårlig. Det er ikke dårlig. Vi spiller. Spiller da remasteret versjon av Resident Evil til PlayStation 4. Så langt har vi skutt noen karer. Check. Og ventet på at en spesifikk kar skal dukke opp, som han er visst forsinket. Check. Og funnet noen greier som vi tror... Vi kan gjøre ting med matt. Ja, check matt. Check matt. På engelsk så blir det vel mate da. Ja, det er det. Jeg tenkte jeg skulle skifte siden vi egentlig er en norsk kanal da, på en måte. Ja. Kan man få bryte inn og si en ting? Ikke at det bryter i det hele tatt siden vi begge prater. Ja. Det er latterlig koselig å ha deg på besøk. Latterlig koselig å være på besøk. Latterlig, ganske latterlig egentlig. Men er det sånn at forskjellige seksjoner av villaen, sånn at alle dørene i den seksjonen her trenger det emblemet? Eller er det sånn spredt? Det er spredt, tror jeg. Men jeg tror ikke det er emblemet. Jeg tror det er nøkler som har emblemene på seg. Åh, sånn er så koselig, ja. En old-fashioned gramophone. Ja. Hva er gramophone for norske film? Gramophone. Ja! Men hva er det for noe? Er det en fløyte? Får vi ikke se hva den heter engang? Nei, jeg tror det. Det ser ut som et sluk. Eller en fløyte. Ja. Dører etter dører etter dører. Det er mange dører det spiller. Det er en veldig sånn fin måte å låde på da. Jeg synes det. Oi. Åh, dæven. To the face. Oh yeah, baby. Er du der? Ja, han blør. Det var ikke noe blod. Er det blod? Ja, det er blod. Ja. Det så jeg ikke. Men hvor var du? The pictures are talking. Oi, masse skru. Vet du om på en måte ammo-slotten har en max count før den må på en ny slott? Hvis den har det, så er det sikkert 99. Ja, sikkert. Så da kan vi legge fra oss den, og den, og ting teleporterer tydeligvis gjennom disse, mellom disse boksene. Så det er fint. Så hadde ikke jeg på, åja, den der er widescreen, men i save mode så går den tilbake til 14.3, eller hva det heter. Aspect ratio. Åh, ja, ja, ja. 4.3? 4.2? No. Ikke? Nei, for jeg vil tippe at jeg kan ikke gå tilbake. Åh, ja. Jeg er ikke ferdig å se her. Oi, der har vi den første rød. Ja! Jeg har ikke plass. Åja. Ja, åh. Jeg vil gå tilbake til vinduet. Jeg vil se om det forteller oss noe spennende i hvert fall. Mm. Og så står det sånn kjell sånn, it's raining outside. Sikkert. Vant. Still can't see anything. Jupp. Still at the mansion. Jeg lurer på om på grunn av vanskelighetsgraden så får vi... Mye mer ammo enn det vi... Jeg tror kanskje det, ammo count og herb count går opp. Det tror jeg definitivt. Det tror jeg. Det er ikke HP i dette spillet. Det er ikke noe HP bar eller noe sånt. Jo, det er den da. Åh, svarte, det er det. Det er men jeg tok jo skade fra de der fuglene 3 ganger, og er fortsatt på fine. Ja, men fordi du har ikke fylt på noe HP siden det? Nei. Spennende! Utlagt det! Eller nå, går du ut ifra at det er sånn, eller husker du at det er sånn? Nei, jeg går ut ifra at når jeg går gjennom den, så faller den fra hverandre, og så kan jeg bare gå en vei. Dør. Because plot. Jeg bare tenkte, døra går ifra hverandre, ja. Derfor kan du ikke gå tilbake igjen, fordi den ikke er der lenger. Bare kollapser. Yes. Men bare ikke lukten bak deg, da. Åja. Det gikk veldig fint, da. Men ja. Nå går den i stykker. Ja. Så kan du ikke gå inn igjen. Spennende let's play! Vi går inn og ut av dører! Ok, greit. Nå er vi på rett spor igjen.
Jeg liker veldig godt at prat på sånn dører og korridorer. Visste du at det er en egen sjanger nå på Steam som heter Hallway Simulator? Eller Walking Simulator? Nei. Det er en egen sjanger, fordi det har blitt en så populær sjanger nå. Bare sånn, ikke sant, spill som typisk sett ikke har veldig... Oi, hei, Alfred. Alfred, ja. Ja. Han var kokken. Han var kokken, ja. Ja, derfor var... det gikk så dårlig på kjøkkenet, fordi han hadde gått fra sin post. Ja. For jævlig mange år siden, ja. Etter å dømme. Oi, the plot thickens. Watson. Watson. Bush. Det er ganske dårlig isolering hvis det er døra ut, et gitter. Det er ikke varmesparing. Det er ikke varmesparing. Oi! Ikke parkour av meg, da. Oh. Parkour! Stakkars hund. Satt det på. Fuck. Hørte, var det, det var døra som lagde det. Ja, det hørtes veldig sånn ut, hvertfall. Bush. Ok, ja, det er... Ja, det der er ikke... Det der er dårlig varmebesparing. Skal bare sies med en gang. Tydelig tegn på at vi begynner å bli voksne, da. Når vi begynner å kommentere på isoleringen i hus i spill. Det er... Ah, dårlig isolering. Ja, dårlig. Har du gått inn den døra? Ja, nå gikk jeg tilbake fra den veien jeg kom. Ja. Takk for tipset. Følg med, vet du. Ja. Følg med. Hva skulle du gjort uten meg? Nei. Det var tre ganger, og så var det ferdig. Den er jo tydeligvis der. Ja, det er jo det. Drittspill. Jeg liker også at vi har blitt såpass, vi er såpass mye inn i spillverden nå, så ødelagt doorknob, vil si ikke eksisterende doorknob. Ja. Det er sikkert ikke essensielt heller, tenker jeg. Med tanke på at vi ikke får lov til å komme dit, så ikke, har vi ikke gjort det. There's no knob on this door. Hvis du ikke er som Kojima da, og lager noe dårlig design av spill som heter Phantom Pain. Ja. Har du ikke fortalt om det? Nei. Ok. Greia er, Kojima tenker, nå skal jeg lage Phantom Pain. Ja. Nå skal jeg gi spillerne mine valgfrihet, som så veldig mange andre spill gjør. Første gang du møter Quiet, som er en karakter i spillet, oh, ja, så kan du velge å drepe, eller la leve. Jeg hadde lest litt på internett på forhånd, og sett at alle la Quiet leve. Nei, og da får du valg om å la leve eller ikke. Jeg tenkte at nei, vet du hva, vi prøver å ta liv av deg, for å se hvordan det påvirker spillet. Ja. Så jeg gjorde det. Det er, sikkert jeg faktisk husker oppdraget, og det er oppdrag nummer 15 av, jeg tror det er 51 oppdrag i spillet. Så kommer jeg til oppdrag 40, sent 40, jeg tror det er 47-48, tror jeg. Da bestemmer spillet seg for at nå skal ikke du komme videre. Jeg får ingen nye hovedmissions. Spillet helt bare låser seg. Jeg får gjøre masse side missions, jeg får ikke gjøre noen hovedmissions, fordi de er ikke der. Så for meg så ser det liksom rett og slett ut at spillet har bugget seg. Jeg spiller det i, jeg ga det, tror jeg, 3-4 timer, tror jeg. Gå på Google, googler litt sånn rundt hva det er som er greia. Da viser det seg at du trenger Quiet for å låse opp nye missions. Ja vel. Så du må la Quiet leve for å fullføre spillet. Som for meg er helt beyond. Det er helt ødelagt. Du gir spilleren din et valg på at den personen her skal du velge om du vil la leve eller dø. Og så er det ok. Du får følelsen av at hei, nå er jeg styring over verden, liksom det er jeg som kontrollerer handlingen her. Og så er det sånn bam, senere i spillet, kødda. Du må la leve. Bruker du noen gang granaten her i spillet? Flashbang, ja. Den bruker, det er sånn når en zombie angriper deg, så kan du liksom flashe. Å nei. Hæ? Æsj. Oi. Å, det er ubehagelig det. Å fy søttan, det er ubehagelig. Nå dør jeg. Men Philip, ja? Blir det mer brain farting neste episode da, kanskje vi gjennomfører? Ne, jeg kan ikke garantere det. Men etter all sannsynlighet. Men etter all sannsynlighet blir det. Takk for at dere så på, vi ses i neste episode. Sarakuri samanarkasi Janoti ragabararei.